Hei, velkommen til Learn-eventet, hvor Silvia Seres leser boken Staten og dataen. Dette er min nye bok, som kommer ut i Norge 18. januar. Og det feirer vi rett og slett ved at vi gjør en liten digital innspilling, hvor jeg leser introduksjonskapitlet. Underskriften på forsiden av boken sier teknologi som maktfaktor, og hvordan og hvorfor vi må være med i fremtiden som kommer altfor fort. Jeg skal lese forordet først. Boka har forresten 11 kapitler, men det er 6 sentrale kapitler, som da beskriver de 6 sentrale dilemmaer, sånn som jeg ser dem, om digitalisering som nasjonal strategi. Det første kapitlet blant disse 6 dreier seg om data og demokrati. Det andre er om algoritmer og etikk. Det tredje er om regulering for innovasjon. Fjerde er om de nye jobbene. Så kommer industripolitikk, og til slutt livslang læring. Det som er litt spennende og kanskje litt provoserende med denne boken, er at vi også har laget 2-3 kapitler som eksperiment i bokskriving. Det er ett hvor vi har lesernes egne innspill. Denne boken ble skrevet i beta-versjon før sommeren 2020, og ble sendt ut til 150 personer, gode venner, som har tenkt mye spennende før. Og det har kommet inn veldig mange innspill om hvordan de ville digitalisert, og vi kalte den versjonen digital dugnad. Så det er et helt kapittel med deres innspill. Det er rundt 25 innspill i boken. Men så er det også et kapittel om fremtidens partiprogrammer, hvor vi har tatt utgangspunkt i en kjerneverdi per parti, og egentlig prøvd å gi noen positive, velmente innspill om hvordan man kunne spisse et digitaliseringsstrategi for hver parti, uten at alle sammen sier at vi trenger mer AI og mer båndbredde og mer IKT-utdanning. Og helt til slutt så kommer det noen forslag fra meg på 10 databud som er formet etter 10 oljebud. Jeg mener personlig at den politikken som Norge klarte å bygge rundt oljen, og innovasjonen og industribygging i forbindelse med det, er noe av det mest imponerende politiske håndverket jeg har sett noe sted i verden. Og jeg tror vi kunne la oss inspirere mer enn det vi gjør av det som ble utviklet da. Ok, vi begynner med forord nå. Denne boken ble utgitt for første gang i juni 2020 som beta-utgave med en halvferdig konklusjonskapittel og en åpen invitasjon til lesere om å være med og skrive innspill til konklusjon. Da var det flere som spurte, hva vil du egentlig med boken? Her er svaret. Jeg ønsker å mobilisere til læring og handling for god digitalisering av Norge. Jeg ønsket å skrive en bok som er faglig korrekt, men populariserende i tonen, slik at alle kan lese den og alle kan forstå den. Jeg håpet også at den vil motivere til en felles samtale og skape en bølge i folket om at digitalisering angår oss alle, og at den blir til hva vi gjør den til. Jeg håper at boken bidrar til bred folkeopplysning om hva digitalisering betyr for Norge innen næringsliv, arbeidsliv og samfunnsliv, og hvordan den former Norges fremtid og politikk. Boken søker innspill, slik at vi snart kan artikulere en felles retning for Norges digitale strategi, og det med forståelsen om at mer data og mer nettverk og mer AI verken er digitalisering eller politikk. Alle de nye valgene foran oss krever nye prioriteringer, og det er i disse nye prioriteringene at nye konfliktlinjer vil skapes. Dette er en aktivistisk bok. Boken ønsker altså å motivere til handling og til aktive, bevisste valg. Det er en bok som har vokst frem
av 2000 samtaler med kloke folk om Norge og digitalisering. 1000 av disse samtaler har vi gjennomført i podcastformat i seriene De som bygger det nye Norge med Oslo Business Forum og LearnTech med Learn. Altså her. De andre 1000 mennesker jeg har møtt etter at jeg har holdt foredrag for offentlige og private aktører i Norge. De har stilt spørsmål eller kommet til meg etterkant og inspirert meg til å utvide og nyansere tenkningen min. Boken skrevet ved siden av et liv som gründer med 4 barn, så den bærer preg av å være skrevet på utpust. Og den utålmodig, som jeg også Men boken måtte skrives. Den oppsummerer en del anekdoter og prøver å organisere dem rundt 6 nye dilemmaer som digitalisering bringer med seg. Disse 6 dilemmaer vil være vesentlige for vår fremtid og burde være hete temaer i et valgår som 2021 Jeg frykter at de ikke blir så mye omtalt, og at vi kommer til å snakke mest om hverdagspolitikk, det nære og det konkrete i dag og i går. Men det farlig. Langsiktige utfordringer kommer til oss raskere enn noensinne, og hvis vi ikke tar styringen over vår felles digitale fremtid, så blir de valgene tatt for oss av folk på den andre siden av kloden, med andre verdisett og andre drivkrefter. Norge har en helt unik mulighet til å vise vei i denne digitale revolusjonen, som jeg mener den samme som den fjerde industrielle revolusjonen, der cyber-physical systems overskygger og definerer de naturlige og etablerte systemer i den fysiske verden, i samfunn, biologi, kjemi, psykologi, finans og sikkerhet. Douglas Adams, som jeg digger, skriver «If you don't care where you're going, you ain't lost». Jeg mener at vi risikerer å gå oss bort uten å være klar over det, og om 5 år vil det være for sent å finne den riktige stien for Norge. Det 2 supermakter som definerer vår felles fremtid, basert på deres kontroll over forskning og utvikling in AI, Kina og USA. Kina drives av sosial kontroll, USA av markedskonkurranse, den ene i form av totalitært fellesskap og den andre i form av ekstrem individualisme. Begge veldig opptatt av materialisme og konkurranse. Norge kan vise en tredje vei i partnerskap med Europa, men også på egne ben. Oppbygging av nytt fellesskap med sterk respekt for alle individer. Boken skrevet i 2 runder. I juni 2020 ble den utgitt som betabok, og da også med Frekk forlag, under titelen «Digital dugnad». Denne boken ble trykket i 250 eksemplarer og også utgitt som e-bok. Jeg inviterte bidragsytere til å delta på dugnaden ved å skrive inn kommentarer på nettstedet digitaldugnad.net og i e-post til meg. Det kom rundt 50 tilbakemeldinger, og en del av disse bearbeidet i den nye konklusjonen. Bidragsyterne skrevet om hva de mest enige og hva de mest uenige, og har kommet med konkrete forslag for elementer i denne dugnaden som skal digitalisere Norge på norsk vis. Det selvbevisst og modig. Jeg hadde også spennende samtaler med Eirik Løkke og Hilde Nagel fra henholdsvis tankesmiene Civita og Agenda. Disse samtalene dreide seg om teknologipolitikk, og vi intervjuet rundt 100 politikere, ungdomspolitikere og ledere fra virkemiddelapparatet og medier om 6 sentrale spørsmål fra boken. Spesielt vil jeg fremheve våre partipolitiske verksted, som også ligger tilgjengelige som videoer på YouTube, der vi jobbet med partienes fremtidige uskrevne partiprogrammer, med utgangspunkt i de nye politiske positive muligheter som ligger i denne digitale omstillingen for vårt parti, der vi forsøkte å fordele gode ideer, siden det mer enn nok av dem for alle. Dette arbeidet beskrevet i kapittel 8. Det bringer meg til hovedmålet med boken, å starte en kunnskapsbasert debatt om mulighetene som fremtiden bringer, med utgangspunkt i det Norge som i det Norge kommer til å trenge, og det Norge unikt godt posisjonert til å utvikle. Fremtiden kan bygges på fortiden, og den må ikke være gissel av den. Vi må tenke selv, og vi må tenke fort, fordi den digitale fremtiden kommer svært sterkt og brutalt inn i våre sosiale, politiske og økonomiske liv.
Fremtiden har I seg store muligheter og enda større trusler, men vi må være med. Vi kan ikke isolere oss fra tiden som kommer, og vi kan ikke beskytte oss mot den, for hvem vil egentlig melde seg ut fra fremtiden? Vi bør heller tenke på den som en stor naturkraft, en ustoppelig bølge som vi må lære å ri og utnytte. Noe jeg kommer stadig tilbake til I boken av livslang læring. Uten grundig forståelse av de kreftene som nå endrer våre næringer, samfunn og liv, vil vi ikke klare å ha en relevant og bred dialog og deltagelse I den digitale dugnaden. Ny og fersk digital brukerkunnskap nøkkelen til anstendige og kloke valg for den digitale fremtiden. Dynamisk, fleksibel og morsom læring gjennom hele livet nøkkelen til vår fremtid. Jeg avslutter innledningen med et gammelt kinesisk ordtak som sier at når forandringens vinder blåser, så det noen som søker ly og noen som bygger vindmøller. Jeg håper vi vil bygge vindmøller. Eller som David Bowie sa, The future belongs to those who can hear it coming. Et siste kommentar. Jeg blitt omtalt både som teknologioptimist og som teknologipessimist av folk som har lest digital dugnad. Jeg en teknolog og en teknologirealist. Teknologi en fantastisk tjener, men en dårlig herre. Et eksempel på det kan være kjernekraft, slik det med digitalisering også. Teknologi nøytral, men får sin farge av den som bruker dem. Og det viktig. Vi må være en nasjon av kloke, kunnskapssterke, modige brukere av teknologi. Og vi må huske at det bare et verktøy. Verdens sterkeste, mest skalerbare verktøy, men fortsatt bare et verktøy. Vi mennesker må forbli sjåfører I dette selvkjørende kjøretøyet som samfunnet vårt og politikken vår har blitt. Og slik avslutter jeg dette forordet med en liten skål til dere, leserne. Mens teknologioptimisten, teknologipessimisten, og teknologirealisten kranglet om hvorvidt vinglasset halvfullt eller halvtomt, har jeg drukket den opp. Hilsen, teknologiopportunisten.